sammen, velkommen til kanalen min. Veldig kjekt at jeg fant jo veien hit. Jeg sitter med masse igjen etter kalenderen jeg lagde og gavekortholdere. Så tenkte jeg skal jo lage et nyttårskort til å ha med meg i dag, når vi skal jo spise middag på nyttårsaften da. Så da går jeg litt bananas med både den ene spray og den andre, for å få jo den røde farge. Og dette er ikke noe jeg er flinke til med mixed media. Så det sliter jeg litt, men tenkte det er jo litt kjekt også, så prøve litt. Da. Jeg skal jo embossa litt sånne raketter fra, det er jo stempelet fra Marianne Lisania. Unnskyld. Og så tenkte jeg skal jo embossa de, og så har jeg jo valgt en sånn veldig glitter embossepulver. Så får se hvis jeg får det til. For akkurat nå sitter jeg at jeg er veldig lite fornøyd med det jeg har gjort med denne sprayen. Da. Men tenkte jeg skal legge i det en chance da. Jeg går jo med litt antistatisk da, for nå har jeg så mye som skjer der, både glitter, foam og spray og sånn. Det er jo ikke rette papir til å ha så mye spray og sånn, så den har jo bøyet seg litt, men det går jo bra nå da. Jeg går jo så bruker jeg litt embossing, og så tenkte jo tallene, jeg skal jo være hvite, men jeg skal jo stemple også da. Vi tenkte jo, siden de er så store, og kortet ikke er jo så store for å ha de sammen vanlige, skal jo sette litt oppover hverandre, og så stempler jo mens de er oppover hverandre, da, sånn at de henger sammen denne stempelmotivet. Da. Det er jo veldig fint, en bossenpulver, men det er jo utrolig mye glitter alle veier, så jeg tror dette skal bli en liten utfordring også for å vekke alt det glitter da. Jeg er fremdeles ikke fornøyd, og så går jo litt med hvite krayon, distress krayon, og prøver også å se hvis jeg blir fornøyd da. Men jeg klarer ikke det. Så jeg går bare videre, og så limer jo tallene, og så prøver også å tenke at det går nok bra til det slutt, som de sier. Så nå tenker jeg fremdeles at dette er ikke noe, så tenkte jeg skal jo ha et stempel fra Kort og Godt, som står jo... liten hilsen eller til Vertine eller noe sånt. Bare en liten Vertine gave jeg står, beklager. Også godt nyttår. Den er jo en stempel fra Kabok, som jeg har brukt veldig mye, så den tror jeg er så vittig at den henger jo sammen da. Jeg skal jo ta en sjanse, og så bruker jeg jo den samme embossingpulver jeg brukte, men litt spent da, siden det er så tynn skrift og sånn. Går jeg opp i resteboksen min, og så stempler jo. Og så det blir jo ganske bra da, utrolig nok da. Det er jo kaos når den glitter dette i tillegg. Heldigvis er jo den lille rosa mi som hjelper meg. Hun har jo full av glitter, så nå må jo vaske den da. Jeg tenkte jeg lagde den godt nyttårige svarte da, for den skal jo poppe litt. Og så skal jo ha litt i hjørnet. Jeg skal også ha hjørnet på de små tekstene, og det jeg gjør da, og så bare ta det pittelitt inne, ikke helt inn, sånn at de bare får jo den runde kanten da. Hvis du tar det helt inne, da kutter jo hele da, så det er jo bare litt og litt. Jeg setter jo på tekstene, sånn som sagt, det var litt sånn, det var så liten i forhold til tallene, så det er jo litt, spente der, men jeg tenkte skal jeg lime sammen og så se hvordan det blir. Jeg har jo prøvd å lime det sammen, og så den går som jeg tar, og så går jo med hvite buskene og tusj, for jeg blir ikke fornøyd med det, med den konvolutt godt. Men jeg tenkte jo, nå har jeg brukt så mye tid, at jeg tenkte må jo prøve da. Når jeg har brukt svarte buskene, så er jeg at jeg fremdeles ikke fornøyd, så jeg går jo med litt svarte rundt. Og til slutt finner jeg ut at jeg vil ikke ha det hvite påsket rundt, og så går jeg med svart over denne orda for å prøve å få den vekk. Jeg synes faktisk den er litt ganske kult, men fremdeles føler det som jeg ikke er helt med, så jeg går jo selvfølgelig med noen påskeprikker da. Og jeg blir faktisk ganske fornøyd til slutt, det er jo helt noe som ikke er med, men veldig, veldig kjekt også å prøve noe nytt også da, innimellom da. Så... tusen takk for at du så på. Jeg håper du har lyst til å følge meg videre i det neste året da. Og så tusen takk for 2022. Og alle de kjekke stunder da. Alle likes og at du følger meg. Vi snakkes da. Godt nyttår. Ha det!
Thank you.